knelt to pray today, but no one's listening anymore. Do I need to fade away or stay here laying down on the floor? I want to know if you'll be the shoulder that I need. I want to go, so take me to Neverland. Endelig har jeg nådd 2 av 3 mål jeg satt med for et par uker siden. Og så siste blir jo nå 110 benk da, før nyttår. Jeg har tenkt litt, og jeg har funnet ut at jeg kommer ikke til å klare 110 benk før nyttår. Nå er det jo 24. desember, så jeg begynner jo å få liten tid. Da har jeg maksa I benk, maksa 110, og det var målet, så jeg egentlig sykt fornøyd. Men jeg følte at 115 kunne gått opp, fordi jeg fikk en forbi det vanlige stoppepunktet som jeg pleier å ha. Have a choice to either give up or keep going. Give up or get up. Don't give up. Don't give up. Stay in it. Stay focused. When you fail, try again and again and again. You just take one step at a time. It's hard. But it's worth fighting, it's worth believing.